Velkommen. Jeg skal i denne filmen se på hvordan vi kan finne ut vinkelen mellom to linjer i rommet. To linjer i planet som ikke er parallelle, vil alltid skjære hverandre. I rommet så er det ikke slik at linjene må skjære hverandre. De kalles i så fall vindskeive hvis de ikke er parallelle og ikke skjærer hverandre. Men vi kan finne ut vinkelen mellom de, og da bruker vi skalarproduktet, eller definisjonen av skalarproduktet, og for å få til det. La oss begynne her, og vi tenker oss at vi har to linjer, kaller den ene for M, og den andre for N. Og så er vi interessert i å finne ut vinkelen mellom de. Kan vi egentlig velge hvilke som helst av vinkler, men vi velger oss den ene her, og så kaller vi den for W. Vi vil jo alltid ha informasjon da, om hvordan disse linjene ser ut, enten ved hjelp av parameterfremstilling, eller to punkter, eller på en eller annen måte så vet vi noe om det, og det skal vi se på litt senere. En veldig ålreit måte å finne ut noe om en linje på, er å se på retningsvektoren. Da kaller vi retningsvektoren til linje M for vektor, eller V-vektor, med indeks M. Så kan vi kalle den retningsvektoren til linje N for V-vektor med indeks N. Her kan man jo også faktisk ende opp med en retningsvektor som er motsatt rettet, men det er en like god vektor, så da vil det være minus v m slik, og tilsvarende så kan vi jo få en retningsvektor som peker motsatt vei her, minus v n. Så alle disse her er på en måte like gode vektorer. Poenget er jo at de er jo parallelle med linjene. Og det er disse retningsvektorene vi skal ta utgangspunkt i når vi skal finne ut vinkelen mellom disse to linjene. Så det vi gjør da er å ta en retningsvektor, for eksempel VM-vektor, og så skal vi se på vinkelen mellom retningsvektoren til den andre linja, linja N. Det er jo da VN-vektor slik. Så kaller vi da vinkelen mellom disse to retningsvektorene for U. Nå er det jo slik at hvis vi tilfeldigvis da, ser på VM-vektor og minus VN-vektor, så er jo det to like fine vektorer å bruke, men vi sier at vi er interessert i den vinkelen som er mindre enn 90 grader. Så denne vinkelen W, den sier vi er lik U. Skal vi se, få på en U her sånn. Vinkelen mellom linjene, den sier vi er det samme som vinkelen mellom retningsvektorene, hvis U er mindre eller lik 90 grader. Så vi er kun interessert i den vinkelen som er mindre, altså W, hvis den er mindre eller lik 90 grader. Og hva hvis U ikke er mindre eller lik 90 grader? Jo, da sier vi at W er lik 180 grader minus U hvis U er større enn 90 grader. Så da sikrer vi oss at vi alltid får riktig vinkel, og det blir riktig, for det er jo 180 grader, altså den vinkelen på toppen her, pluss W, vil alltid være til sammen 180 grader, og ved hjelp av den
enkle regnestykket her, så sørger vi for at vi alltid får denne vinkelen dobbelt t, mindre eller lik 90 grader. Ok, nok om det. La oss se hvordan vi går fram når vi da skal finne det vinkelen mellom disse to linjene. Og da tenker vi oss at linje M er gitt ved en parameterfremstilling. For eksempel x lik 1 pluss t. Y er lik minus 1 pluss 2t. Og z er lik minus 2 minus 3t. Og så har vi at linja n, ja, med kolon her, sånn, den er gitt ved x lik 3 pluss 2t, y er lik 4 pluss 4t, og z for linje n er gitt ved 2 pluss 8t. På den måten er sånn. Og det betyr at retningsvektoren for linje M, den er da, da ser vi bare på faktoren foran t-parameteren, den vil da være 1,2, minus 3. Så det er faktorene 1, 2 og minus 3, faktoren foran t-parameteren. Og tilsvarende, retningsvektoren for n, den vil jo da være 2, 4 og 8, for det er faktorene foran t-parameteren. 2, 4 og 8. Så da har vi funnet vår retningsvektorene ved vektor m og ved vektor m. Da er vi klare til å se på hvordan vi kan finne ut vinkelen mellom disse to linjene. Det vi skal bruke da, det er skalarproduktet mellom to vektorer. Og skalarproduktet kjenner vi fra tidligere. Det er også det som kalles for prikkprodukt. Så da skal vi se på skalarproduktet mellom Vm-vektor og Vn-vektor. Og det kunne jo skrives som, hvis vi tok lengden av den ene vektoren, Vm-vektor, ganget med lengden av den andre vektoren, Vn-vektor, ganget med kosinus til vinkelen mellom de. Det er definisjonen på skalarproduktet. Og da ser vi at vi får inn vinkelen her, og det er den vi er interessert i å finne. Så da kan vi snu på den, og så skriver vi at kosinus u, det er jo lik v vektor m på linje m, og retningsvektoren v vektor n, delt på lengden av v m vektor ganget med lengden av v n vektor, slik. Så der har vi et uttrykk for vinkelen mellom disse to. Ja, da har vi litt grann regning å gjøre. Da kan vi ta det på siden her. Vi kan jo ta, nå har vi jo uttrykk for Vm-vektor på koordinatform. Det har vi også for Vn-vektor. Og hvis vi da skal ta prikkproduktet mellom de, så blir jo det å prikke 1,2, minus 3
med 2,4,8. Og hvis vi prikker det, så får vi da 1 ganget med 2. Ikke sant? Vi tar x og ganger med x. Og da får vi at det er 2. Og så skal vi plusse på 2 ganget med 4. Y ganget med y. Og det er 8. Og så får vi minus 3 ganget med 8. Så det blir minus 24 til slutt. Og hvis vi regner det, så skal vi se. Minus 14. Der har vi det. Prikkproduktet, skalarproduktet mellom disse to vektorene. Og så skal vi se, må vi også regne ut lengden av VM-vektor, den trenger vi. Vi trenger lengden av både VM og VN-vektor. Og det gjør vi ved å ta kvadratrota av 1 i annen pluss 2 i annen, ikke sant? De forskjellige koordinatene der, pluss minus 3 i annen, slik. Så her har vi da lengden av VM-vektor. Skal vi se, da er det 9 og 4 og 1. Det blir 14, og så skal vi ta kvadratrota av det, så da får vi kvadratrota av 14. Nei, det er lengden av VM-vektoren, altså tilsvarende for VN-vektoren. Det er da kvadratrota av 2 i annen pluss 4 i annen pluss 8 i annen. Skal vi se, 64, 16 og 4, da ender vi opp med... Skal vi se, rota av 82 ble det, ja. Nesten rota av 81, det hadde blitt litt enklere, men det ble noe rota av 82. Men da har vi i hvert fall ting vi kan sette inn der. Og da ser vi at cosinus u, den er da disse to prikket med hverandre. Det har vi regnet ut allerede, det er minus 14, og det skal da deles på lengden av VM-vektor ganget med VN-vektor, og det er rota av 14 ganget med rota 82, så da får vi rota av 14 ganget med rota av 82, det er sånn. Og hvis vi regner ut det, så fikk i hvert fall jeg minus 0,41. Det er noen flere desimaler. Vi kan ta med en til, sånn i hvert fall i mellomregningen. Da er det cosinus u, og da må vi ta cosinus i minus første til minus 0,413 for å få vinkelen, og da får man 114 grader, cirka. Og da ser vi at dette her er jo større enn 90 grader, så da, for å finne ut vinkelen W, så tar vi da 180 grader, sånn som det står her, 180 grader, minus 114 grader, og da får vi at vinkelen mellom linjene er 66 grader. Ja, det blir litt regning, men alle disse delutregningene er kjent stoff som vi har gått gjennom tidligere, så det er egentlig bare å holde tunga litt rett i munnen, så går dette veldig bra.